til monsterwrestlingens fødested. Men for at byen skal overleve, må en ny mester tre frem. Steve, våkn opp! Later du som du sover nå? Jeg mener det. Det bor et vinnermonster i Steve. Har han spist det da? Tusen takk. Det var jo topp. Vi begynner treningen i morgen. Det har blitt en vits. Det er sånn jeg har hatt det hele livet mitt, men du trodde på meg. Nok sånne følelsesgreier. Det er showtime! Du er klar og få på deg kampfjeset. Og hvis du lever, spiser vi yoghurtis etterpå. Vent, hvis jeg lever? Monstermania.